Hvor langt unna kameraet er brukt å være da? Sånn. Skjevt det da. Sukker. Det føles riktig, tror jeg. Kameraet er litt skjevt. Står det litt skjevt på kamera. Jeg tenker vi bare sier det greit. Det er ganske lenge siden jeg har gjort det her nå. Det føles litt som jeg har glemt ordene, så bare det en stund siden jeg har vært på, det er fordi jeg har flyttet, så jeg har fått nytt rom. Og det er ganske kult. Men det er ikke særlig ryddig her enda. Selv om jeg har bodd her i 2 måneder, så er det rett og slett, ja, det skal sies, jeg fikk jo ikke inn alt jeg hadde i det gamle stedet før og for et par uker siden. Og jeg har vært på ferie 2 uker, så vi kan påstå at jeg nettopp har flyttet inn. Selv om det ikke er sant. Nei, ikke sant i det hele tatt. Men jeg kan vise frem det rommet her. Jeg har lyst til å vise frem det rommet her, men jeg skal vente til det blir litt mer ryddig. Og jeg vet hvor ting skal være her og sånn. Fordi det gjør jeg ikke nå. Men ok, anyways, i dag skal jeg snakke om denne boka her. Ready Player One. Jeg digger denne boka her. Jeg synes rett og slett den var fantastisk. Jeg har lest bedre bøker, men jeg har lest veldig mange dårligere bøker. Eller bøker som ikke når fullt så høyt på skalaen. Batteri. Hva er dealen? Sånn. Yes! Ok. Hvor var jeg? Ready Player One er skrevet av en fyr som heter Ernest Cline. Og det er en... Jeg har lyst til å si dystopisk. Jeg har også lyst til å si krim... Nei. Ikke krim, selv om jo. Litt krimaktig. Men mest science fiction og thriller. Så dystopisk science fiction thriller med spor av typ gåteaktig. I den virkeligheten her så finnes det en virtuell virkelighet som kalles Oasis, hvor man har sånne goggles og sånne handsker, sånn at man kan styre seg selv inn i denne virtuelle virkeligheten. Og det som er premisset for boka er at han som lagde Oasis, han er død. Han døde, og så la han fra seg påskeegg inni Oasis, som du skal finne. Og den som finner alle påskeeggene først, i riktig rekkefølge er viktig. Eller først så skal man finne en nøkkel, og så skal man finne ut hvor den nøkkelen fører hen. Og så skal man gå gjennom den portalen, og da får man neste nøkkel. Og så skal man gjennom alle nøklene, og den som kommer gjennom alle påskeeggene først, har vunnet, og arver hele formuen til skaperen av Oasis. Inkludert Oasis i seg selv. Og selvfølgelig, siden det her er åpent for hele verden, og hele verden lever livet sitt inn i Oasis, stort sett, så er det selvfølgelig utrolig mange som kaller seg eggere, fordi de leter etter påskeegg. Vår hovedperson er en egger som leter etter påskeegget, og forviklinger. Det som er greia da, er at det er en korporasjon, altså en internettleverandør, rett og slett, som er ute etter påskeeggene. Og de er da liksom slemmingene i denne boka her. Og etter hvert så lærer man nøyaktig hvor slemmingene er. Etter en stund så oppdager man at siden som enslig spiller, selv om man ønsker å være enslig spiller, så er det fryktelig vanskelig å komme seg videre i jakta, fordi The Bad Guys har veldig mange på laget sitt, og de jukser. Så derfor så er man til slutt nødt til å samarbeide litt likevel, selv om det jo bare er en som kan arve Oasis da. Og greia med påskeeggene da, er at de er plassert rundt omkring og har referanser til skaperen av Oasis sin største besettelse. Og hva er den største besettelsen til Oasis sin skaper? Popkultur fra 1980-tallet. Det var da han selv var tenåring, og også mest into popkultur. Og det er klart, det er litt sånn, det er kanskje litt teit, men når du tenker over det, faren
Faren min mener at all den beste musikken kom ut i 1977. Det året han var 17. Så det er klart, man har kanskje en liten slags obsession med ting fra da man selv hadde best, kanskje? Nei, men ja, samme det. Det er forståelig i hvert fall, litt. Ja. Så, jeg skal bare... Skaperen av Oasis er i hvert fall type mega-nerd. Han har spilt alle dataspillene, han driver med rollespill, og han har sett typ alle filmer og TV-serier fra 80-tallet. Og Eggran driver da og jobber hardt for å lære seg alt om, ikke bare om skaperen, men om alt han digger også. Og det resulterer i sånne der crazy ting som at 80-tallet får en gjenkomst innenfor mote og musikk og alle de tingene her. Typ søte nerdjenter som coverer 80-tallslåter med ukulele, som er på YouTube, som er veldig realistisk, kjenner jeg. Ja. Det er litt sånn at jeg får lyst til å covere en 80-tallslåt på ukulele selv. Ikke akkurat nå. Siden en gang, kanskje. Jeg har ikke spilt så mange TV-spill. Jeg har spilt Super Mario på en sånn gammel NES-konsol som venninna mi hadde. Jeg kom aldri spesielt langt. Jeg kommer lenger nå, for jeg har en sånn en NES-emulator på PC-en min, og så har jeg kjøpt en sånn fra Kina med USB-ending, så jeg kan spille NES 1. Det er en sånn ting hvor jeg er så frustrert fordi alle de andre, spesielt hun som hadde konsolen, hun hadde rundet spillet, mens jeg kom på en måte bare til typ andre bossen, eller noe. Og kanskje innom tredje bossen en gang. Nå har jeg kommet litt lenger. Men spesielt for meg som ikke har spilt så mye dataspill, så er det fornøyelig. Og jeg mener, alle har vel spilt Pac-Man en eller annen gang. Men jeg har ikke egentlig så veldig heftig forhold til de fleste av referansene til dataspill, da. Men jeg har jo hørt om, eller sett litt av filmene og TV-seriene som nevnes da. Så det er litt spoiler, kanskje. Men den første nøkkelen gjemmer seg inn i en gjenskapning av et rollespill. Et sånn D&D-rollespill. Som jeg faktisk har spilt. Jeg har spilt akkurat den adventuren, liksom. Vi kom ikke helt gjennom da, fordi jeg har aldri vært flink til å liksom faktisk komme gjennom de tingene her. Det er noe med at man skal få flere folk, så skal det passe, ikke sant? Og når man er 40, så funker jo det. Da har man kanskje 2 ting som man gjør fast i løpet av en uke, og så har man muligheten til å spille hver helg, liksom. Men når man begynner å bli voksen og har barn og sånn, så er det, og man skal tromme sammen 6 voksne mennesker, så er det litt mer logistikk som skal gå opp. Men i hvert fall, så jeg har vært med og spilt akkurat det rollespillet som dere refereres til det. Akkurat den DOD-campaignen, liksom. Det er ganske morsomt. Hæ? Trodde ikke du at jeg drev og spilte rollespill? Vel, altså, rosa terninger. Jeg kjøpte rosa terninger fordi at jeg stort sett er den ene jenta som spiller sammen med 18 gutter. Jeg følte at jeg ble likevel sett på som hun jenta som spiller sammen med oss, så jeg tenkte jeg kunne like gjerne fortsette på stereotypien. Liksom, det ser ut som godteri. Det ser ut som godteri. Jeg går også rundt med en gul-grønn D20 i pennalet, fordi man vet aldri når man trenger en D20-terning. Men jeg digrerer. Forfatteren, Ernest Cline. Ærlige Cline. Han har klart å skape et univers som jeg tror på. Merkelig nok. Selv om det er liksom nedslående og frustrerende og dystopisk, så tror jeg på det, fordi det er nettopp det. Dystopisk og frustrerende og sånn. Det gjør meg ikke akkurat veldig optimistisk for fremtiden. Men det var jeg i utgangspunktet ikke heller. Så, ja.
Bibliotekbok. Ikke drive slitt. Så grunnen til at jeg har lyst til å si at det er en thriller / krimroman, er at altså, mot hele slutten av boka, typ siste tredjedelen av boka, så sitter du med hjertet langt oppi her, fordi nå begynner liksom kappløpet å bli helt utrolig heftig. Og slemmingene ligger rett bak deg, om ikke et halvt skritt foran deg, til enhver tid. Så er det krimroman, fordi du driver hele tiden og liksom gjetter, og så blir du veldig mistenksom, og så er det utrolig litt. Det er sånn at du får litt sånn, du mistenker alle og enhver, absolutt alle. Og det har du på en måte grunn til da. På samme måte som du har grunn til å mistenke inn på et offentlig chatterom, så har du jo grunn til å mistenke at folk ikke er dem de gir seg ut for å være. Og det er jo en karakter der som du ikke forventer at skal være noen andre enn den han utgir seg for å være i det hele tatt. Helt til det viser seg at noe av det som han har sagt er liksom, eller han har kanskje ikke sagt det engang, men det er liksom litt løgn, i hvert fall. Mens hun som du tenker at her er det noe fishy, hun er helt ærlig. For jeg mener, inni Oasis så kan du se ut akkurat som du vil, og du kan ha akkurat det ikke du vil, og du kan vise den personligheten du ønsker å vise, akkurat som på internett på ordentlig. En ting jeg tenkte på er at mot slutten her så skjer det noe jeg vil tenke, altså det er både argumenter for og mot at det her er en Deus Ex-Machina, fordi det er ikke som om du aldri har hørt om karakteren før, eller som om du har som om du blir overrasket over alt han kan gjøre. Men det at han plutselig dukker opp, det er litt sånn, det hadde vi ikke fått noe foreshadowing om i det hele tatt, på en måte. Jeg har ikke lest så alt for mange science fiction-romaner, så det var litt vanskelig å plassere Ready Player One på skalaen min, men til slutt så landet den mellom, cirka midt mellom We Were Liars over og Looking for Alaska under. Så nå ligger den, skal vi se. Nå ligger den der, som jo er ganske langt opp på lista da. Ikke sant? Når jeg ser på den her så viser det at jeg har lest ganske mange bra bøker, og så har jeg lest ganske mange midt på tre-bøker, og så har jeg lest et par liksom ganske langt på bånd bøker, og så ikke så veldig mange liksom i det skiktet her. Det er fordi jeg leser bare bra bøker. Eller fordi jeg er litt kritisk, jeg vet ikke. Hva det mer jeg skulle si? Jeg vet ikke.